Velkommen til Ungkarsomsen 2004. Her vil fem kjekke menn kjempe om hjertet til den rike og pene ungkaren Max. Hei, jenta! For dere som ikke kjenner meg, så heter jeg Sasha. Jobben min som aerobikinstruktør passer perfekt til livsstilen min. Jeg elsker rett og slett å trene, og noen gang blir det kanskje litt i meste laget. Men heldigvis har jeg andre ting å finne på også. Det hender seg å gå innom webben en tur, der jeg leter etter en partner jeg kan dele livet med. Og for å si sånn, har jeg ikke tenkt å gå tomhendt ut av konkurransen her. Og da, så tar vi en veldig enkel øvelse. Ut, inn, ut, inn. Skjønte ikke det du, Karin? Ja, jeg vet du har født 7 unger. Skulle nå tro du kunne ha skrevet da, kanskje? Ja. Ja, vent, jeg skal se. Ja, vi har en ledig time klokka 3 i dag. Går det bra det, ja? Supert. Ha det. Frisøryrket er rett og slett en drøm. Som den utadvendte, down to earth personen er, triver seg kjempegodt i rollen som hobbypsykolog. Når jeg vil relaxen litt, går jeg gjerne på kafé og koser meg med en kaffelatte. En annen lidenskap er shopping. Som sagt, klær skaper mennesker. Mesteparten av tiden går nå med i fjøset da. Jeg liker å få ting gjort på egen hånd, men når jeg endelig får litt fritid, så hender det seg at jeg skriver et diktasjon. På den måten kan jeg få uttrykt følelsene mine på en rolig måte, og få mer kontakt med meg selv, sånn sett. Traktoren står på gården. Den venter sørgmodig på våren. Med våren kommer kjærlighet. Finner jeg den rette? Hvem vet? Som webdesigner føler jeg for å bruke kreativiteten min på en positiv måte. Liksom, jeg liker å skape ting. På fritida ser jeg gjerne film. En fast filmkveld med Jan hver onsdag. Da ordner vi oss og skjer gjerne ut med litt is eller andre småsnacks. Det er bare så herlig. Og det er alltid like trist å si ha det de kveldene. Og bare tenk på at det er hel uke til neste gang vi møtes. Jeg jobber som vaktmester på Levanger videregående skole. Det er en spennende og lærerik jobb med nye utfordringer hver eneste dag. Vaktmesterstaben her prioriterer sikkerheten veldig høyt. Møter vi oppdrag som på noen måter kan virke farefull, setter vi vernehjelmen trygt på. Her er det mye å ta seg til ute som inn. Og når jeg er fri, fikser meg opp og tar en bytur.
Ja, da alt på plass. Og da foreslår jeg at vi utbringer en skål for en forhåpentligvis vellykket kveld. Ja. Skål! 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 Det var godt. Og det planlagt noen aktiviteter. Først så det Twister. Dere kjenner sikkert til det. Og så en overraskelse etterpå. Ja, da tar Max høyre hand gul. Biobiton! Oi, oi, hei, ta hei! Ja, så tar Baltasar høyre hand rød. Noen av guttene har vært så heldige å få en singelhet med Max. Ja, koselig det da vi fikk ganske god kontakt. Jeg tror jeg kunne ha en finger med spillet. Jeg fikk noe visst hva jeg er god for, jeg fikk noe visst dette til å gå våren min, og dette til å utstyre, og ja, jeg har fått når vi fikk en fin tone. Nei, se den utsikten. Ja. Den nå trøskene. For konje da, men det. Den så stor, den trøskene? Ja, det mye som stort på en. Overraskelsen av gruppen i Tobobadet. Nei, kan du ha sånn feit? Var det? Var det? Var det? Var det? Var det? Det var bare liten, det var bare liten. Nei, du var sur. Det var sur. Jeg skulle være ting da, gutte. Litt mat, da. Nei. I'm going under! Can I come on in? My sweet baby! Can I move on in?